Store Slavesjø, pelsjegerliv, Helge Ingstad. Det navn og plasser som har skapt mange en villmarksdrøm. I 2013 ble en av de mytomspunne plassene til en Ingstad funnet igjen av en norsk ekspedisjon. Dalgropa inne på tundraen. Her overvintret en Ingstad vinteren 1929 til 1930. Ingstad sine etterkommere vil ikke at det skal bli offentlig kjent hvor dalgropa ligger hen. Folk må gjerne prøve å finne plassen, men må da sette seg inn i historien til en Ingstad og prøve å få dagens kart til å stemme med hans sine skildringer. På den måten får en også den nødvendige respekten for plassen, slik at en lar den ligge urørt om en skulle finne den igjen. Jeg hadde en drøm om å finne igjen av plassen her. Jeg fikk med meg en Harry Gautvik, og 1. september 2018 satte vi oss på flyet over til kanalen. Landet på cache-sitet, eller lagringsplassen. Den bor i land det som skal lagres. Og ennå ikke opphettet av bjørn. Ikke opphettet av bjørn ennå. Men her er bjørnesporet. Det første vi ser er altså bjørnespor. På første stranda vi kommer fra, så det lover jo bra da. Hilsen på bjørnesporet. Bjørnesporet til høyre. Ja, det er bjørnesporet. Det er en Harry da. Sånn, ferdig å cashe. Ligger det jo gjemt opp her, for jeg håper at bjørn helser unna. Så det er ut til flyet igjen. Ja, det er der. Perfekt. Fly videre inn til Sandy. Etter å ha lagret kano og mat i øverste del av Snowdrift River, fløy vi videre innover til Sandy Lake. Herifra skulle vi starte jakta på dalgropa til en Helge Ingstad. Vi gledde oss til å komme i gang, men kjente også på følelsen av å være helt alene i villmarka i det flyet returnerte til Yellowknife. Første teltleiren. Helt i vestenden på Sandy Lake. Teltet uten klormarske. Det er helt enda. Urørt av bjørneklør. Ja. Og så i morgen så skal vi prøve å finne dalgropa hos Ingstad. Og det er inni noe i retning så da. Da finner du bjørnevakta. Bjørnevakta, ja. Ikke mye soving. Forandrer seg fort inne på tundraen. I dag er det snø. Sludd, våt snø. Nå må jeg passe på å holde varmen. Godt der til dit vi tror dalgropa er. Det bør jo helst være, eller så sliter vi. I dag er det surt og jævlig. Det er vanskelig å få inntrykk av det her, men det er sludd og 0 grader og sterk vind. Og den kanadiske tundraen. Vanskelig å finne skjul og varme. Ja, og sjelden skal dalgropa hos Helge Ingstad, den skal komme jævlig godt med, hvis du finner den i dag. Skal ned og sjekke selvfølgelig at det er rett, men det ser fryktelig bra ut. Yes! Dalgropa, Helge Ingstad sitt rike. Vær så god, nyt. Og så sto vi sannsynligvis rett overfor dalgropa til en Helge Ingstad. For å være 100% sikker, så måtte vi selvsagt ned i gropa og finne spor etter høvdingen selv, men det her så fryktelig bra ut. Etter å ha gått i surt og kaldt vær hele dagen, så kunne ikke beskrivelsen av dalgropa som en Helge Ingstad ga i boka Pelsjegerliv passe bedre. Her er hans sine ord. Og så var det jeg støtte på oasen i den hvite ørken, en dalgrop med en elv og et lite vann. Her hadde omkring 100 store grantrær funnet tilhold i ly mot alle vinder, men ovenom gikk de nakne vidder i alle retninger. Kom en kjørende over tundraen, kunne en ikke ane dalgropen før like innpå. Da smilte den mot den som et eventyr. Her slo jeg teltet opp
Og her hadde jeg og hundene vårt hjem til den lyse forsommeren kalte på oss. Da er vi funnet igjen leirplassen, vinterskvarteret, den Helgingstad i Dalgropa. Hvis vi beveger oss innom her nå, vierkratt overalt, så er selve teltplassen der han hadde teltet sitt og lå og sov vinteren 1929 i nordvestterritoriet i Kanada. Det er her. Ja, vanvittig artig å finne igjen selve teltplassen. Her er jo vedtreet som en er avbildet i pelsjegerliv. Det står igjen bare det ene nå, det andre er dotte på skrå. Borti noe der. Selv om det er dotte ned, så ligger det fortsatt i V-formasjon. Stokken her, det avkappet treet der, det var brukt nok som teltpåle. Det var nok inni teltet. Så har vi selvsagt med boka som en skrev. Jeg kan trygt si at den er kommet hjem. Så vi går videre her. Så kommer vi inn på Harry på let her. Så kommer vi inn på den hadde slakteplassen, bandrester. Mer bandrester. Og her, mellom seg treet her, hadde nok cashet sitt. Og det vil si at den bygde en platting oppi her, som en lagret karibu og ulv og annet vilt på. Og her er det høyt gras, ser vi. Det er grodd godt. Det er jo som gjødsel da, når det ligger en bandrester og dyreskrotter. Og her, skal vi se. Her er band. Rensdyr med 90 år gammelt, godt og vel. Det er fantastisk, fantastisk, fantastisk. Her har vi vattnet som ligger framom Dalgropa her. Og Helgingstad, han drog med seg litt av hvert på vinterturen hit, til og med en kano. Og rammeverket sånn, det ligger her. Ettermiddagen, 6-tida. Fantastiske høstfarger på tundraen. Sola her på går ned, og Harry, du ble finere i sola du er. Ja, det går ned snart igjen nå. Vanvittig sånn. Så går vi åsa på milevis da, vet du, når den kommer seg opp her. Og Dalgropa, selvsagt. Ja, det siste du kommer til å se av gropa di. Ja, sikkert. Avmarsj ned til Snødrift river, og farvel til gropen. Og her er akkurat samme synet Helgingstad hadde for nesten 100 år siden, når han kom kjærende over tundraen ifra den siden her. Fantastisk opphold i Dalgropa. Elvekryssing. Det går greit det. Det er lite vatten i elva, men det slipper steiner, så vi må være forsiktige så vi ikke sklir og blir blaut. Men ser ut til å gå bra til her. Nye skogholt. Ja. Bjørneplass eller bjørnetreng, så vi roper. Varsler at vi kommer. Sprenger når vekk. Nå vet vi nok bamse er nede etter i hvert fall. Her er det fersk. Bennerskitt. Skogen på. Vi kommer ned igjen på stranda, der vi lagret utstyret, kano og mye mat. Og vi har fått til fara oss Harry her, da. Men selvsagt det er rett bort mot
kanoen, og der vi utstyrer. Like spor. Mamse braker. Før vi ser om den har tatt maten vår og kanoen. For å forsyne seg. Ja, ser ut til nå står det her. Skal vi se om kanoen men nå har tøgd på den da. Ja, ser det bra ut? Den er like hel? Ja, glimrende. Vi skal ha til å sakke en hand. Ja, nærmeste Canadian lager. Nøyaktig 10 minutter siden vi kom fram. Flyborn øl. Og det er frakta inn med fly. Vi hadde med oss på flyet selv. Vi har ikke gjort så fole mye annet enn å åpne øla. Jaggu var godt det. Kanon oppi der. Rolig, og så kommer det litt raskere parti. Da vi vurderer om vi skal padle eller bære. Her er nok en dag over. Ja. Oppsummerer du? Ja, det holdt på å starte med kolving, men det gikk bra. Og så var vi veldig gode å padle, trodde vi. Gjennom stryka skulle vi, men det fant vi fort ut at vi var ikke særlig gode på. Så vi holdt på i kålet der også, men vi kålva ikke der heller. Så var det noen tunge bæringer, og nå holder vi på å tørke opp sko og skrått. Ellers er det topp. Terningkast på dagen. Det er som alltid 60. Fortsatt padling, ned Snowdrift River, og nå er vi kommet til, ser vi på kartet, der, Ingstad Creek, opp der da, og det er der, padle 2 timer, og så er det å varme føtten. Ja. Det var surt og kaldt, og prøver å få gjort unna noen kilometer i dag her. Og vi er heldige å ha et stryk bort der som vi, ja, ta der går fint, sa vi. Helt til vi nærmet oss, og så vi, nei, det gjør jeg så visst ikke. Så kom oss inn til land da. Det ble litt av bæring her. Et nødskrik. Bæring nummer, hva bæring er det? Har jeg 3 eller 4 i dag? Bæring nummer 4. Kanon. Så skulle den gått 2 turer med utstyr først. Lite vatten i elva. Da blir det, i stedet for å sette fast på stand, så blir det bæring. Ja, det er fint, ja. Her er vi i Eileen River. Kommer ut i Snowdrift River nede her. Så da er det ikke så lenge til vi skal slå leir, og har vi tenkt å bruke resten av dagen på fiske. Så vi får oss noe harre og kanskje aller best lake trout oppi Eileen River. Her kommer Eileen River ut i Snowdrift River. Vi har vært og fisket i 20 minutter. Det er resultatet i 4 fine har. Det blir middag. Helt og nye muligheter. Men det kommer snøv. For vi håper at det er antydning til sola opp her. For vi håper at det letter litt etter hvert. Sola bryter gjennom. Hvis det ikke så blir det en kjølig dag. Vi kanadiske villmarker. Kom seg været i dag her. Snøven ligger jo, men nå har vi sola i ansiktet og vind i ryggen. Og da er det fint å være kanopadler. Tør er vi å
flott natur. Det var, da er vi ved Siltasa Lake. Kommer frem til der vi skal plukkes opp. Og bak oss her nå, så ligger Snowdrift River. Lang dag. Og en fin tur ned langs Snowdrift River. Skal vi ta en slik padleåre high five, Harry? Ja. Der. Det var en bra tur. Og nå er vi en time før sola går ned, så nå skal vi finne oss en leirplass. Og på høyre siden her så skal flyet plukke oss opp da. Yes! Juhu! Takk for turen så langt, Harry. Takk for det. Det var strålende. Jeg har akkurat pratet med en Steven på Amiker, og han sa at jeg sender inn et fly som skal være kvart over 2 cirka da, i dag. Så det er yes! Men vi får se da om det kommer seg ned eller ikke. Men det er jo kanadiske Bush-piloter vi snakker om, så det flyger vel ikke der så det er der. Det er ikke så som så da. Men det er gjerne et forsøk i hvert fall. Nå får vi heller innstille oss på at det kanskje blir en dag til. Vi hadde hatt en fantastisk tur, både inne på tundraen, i dalgropa og i kano ned langs Snowdrift River. En ting hadde imidlertid glimret med sitt fravær: villdyra. Vi hadde sett mye dyr, men det var stort sett småvilt og fugl. Ferske spor etter både elg, ulv og bjørn vitnet om at dyra var tett på oss, men vi hadde altså til gode å få se noen av det. Nå hadde vi bare noen timer igjen til flyet skulle hente oss, så vi hadde egentlig begynt å innfinne oss med at vi ikke fikk møtt noen av de store dyra. Det skulle vise seg at vi bekymret oss uten grunn. Siste dagen, i det vi holder på å laste ombord i kanoen for å padle over elva til dit vi skal hentes med fly, så står bjørnen der. Først sitter han bare i skogkanten og ser på oss. Etter en liten stund så kommer han ned på stranda og imot oss. På ca. 20 meter avfyrer vi et varselskudd med hagla. Det reagerer han lite på, men etter hvert så får vi skremt han tilbake til skogkanten. Der setter han seg ned og stirrer på oss igjen. Når han etter en liten stund igjen gjør tegn til å komme mot oss, finner vi raskt ut at vi har sett nok bjørn. Da fyrer vi av en bærbanger som eksploderer rett over hodet på bjørnen, og da får han heldigvis fart på seg inn i skogen igjen. Dyrebesøk av en helsike stor algokse. Jeg håper den ikke kommer rett på oss. Skal vi skrike, Orten? Nei. Jeg synes vi snart. Det er ikke jævlig. Ja, nå er det, altså, vi har ikke sett så mye dyr til nå, men vi hadde bjørnemøte for en time siden, og nå krysset det en stor elg rett over elva, nesten samme plass som en bjørn. Vi gikk inn i skogen her. Og nå har vi ladet opp hagla med det som går av sløgg, og bjørnbanger, oransje der. Bytta vi på å være bjørn- og elgevakt. Harry tar oppgave særdeles alvorlig og seriøst her nå. Det var holdt på seg bjørnevaktdressen. Yes.